Hei hei, og velkommen til Isas podcast her inne på Regal Stars. I dag skal vi snakke om nedgangstider. Jeg sier stem nei til nedgangstider. Det høres teit ut, jeg vet det. Men vet du hva? Når jeg ble syk, jeg skal ikke snakke om det egentlig, men jeg fikk den her stem nei til kreft. Jeg hadde laget meg en sånn lilla t-skjorte, hvor det stod stem nei til kreft. Og det er også ganske teit egentlig, men vet du hva? Galgenhumoren har reddet meg så ufattelig mange ganger. Og vet du hva? Når Riksvei 888 var stengt, når vi ikke kom oss av gårde på sykehus, eller vi skulle på en reise, whatever, det er noe med den rå galgenhumoren som vi besitter nordpå, og sikkert mange andre plasser også. Men vi er på en måte vant til å ta litt ting som de kommer. Og vet du hva, jeg har jobbet med nedgangstider nå en stund, fordi at i slutten av 2019, jeg anser meg selv på som en ganske spirituell person, en spirituell teknisk nerd, så jeg fikk en sånn, fikk det for meg at jeg måtte lære meg om nedgangstider. Så jeg begynte å søke på YouTube, og begynte å se da at det var en del som spådde nedgangstider i 2020. Så jeg begynte å se på de videoene i forhold til business, hva er det vi kan gjøre, og hva har de menneskene gjort, de som kom seg gjennom det her nedgangstiden. Og så tenker jeg at, vet du hva? Dette er faktisk et valg. Jo, det er sånn at mange mennesker sliter, mange mennesker har mistet jobben, er permittert, eller man har bygd opp en business, eller akkurat startet en business, og så bare blir det revet bort under deg. Og du har plutselig ingen plattform, ingen solid å stå på. Glemme de rette ordene, skit i det. Greia er, skjønner du, at jeg tror, og alt det jeg har hørt og lest og lært, tilsier jo det samme. At det er noen mennesker som ikke bare survive, men thrive. Altså, de kommer seg gjennom denne nedgangstiden, og de kommer på luridéer, smarte ideer. Noen av de smarteste oppfinnelsene er kommet frem under nedgangstiden. Men det er så himla lett å bare bli dratt med inn i det her, og legge seg ned, binge Netflix, eller hva enn man gjør for noe, og så bare se at wow, ting bare forsvinner, og så sitte der og vente på at ting skal bli bedre. Og jeg forstår det på en måte, fordi at det er den energien, det er det man blir bombardert med. Hvor negativt det er, hvor grusomt det er. Nå er vi et stykke inn i det her med koronaviruset. Og vi er nå blitt litt vant til det på en måte, men samtidig ikke, fordi at verden er litt snudd opp ned. Og da tenker jeg det her er den nye verden vi står foran nå. Hva er den nye verden? Hva bringer den oss? Jo, jeg tenker at den nye verden bringer oss det vi legger i den. Vi kan bestemme om vi skal skape eller konsumere. Og de aller fleste velger å konsumere, sant? Men så er det noen mennesker som velger å skape. Og hvis du kjenner at, vet du hva? Jeg vil ikke være med på denne nedgangstiden. Jeg vil skape. Jeg vil få suksess. Jeg vil få det til. Jeg vil bygge businessen min. Og selv om du kanskje synes det har vært vanskelig tidligere, eller kanskje du ikke kom helt i gang, eller kanskje du tenkte at du skulle begynne å bygge en business, og så tenker du at nei, nå funker det i hvert fall ikke, for nå er det så mange som det har gått gærent med. Vet du hva? Jeg tenker det akkurat nå. Du skal få rumpa di opp fra sofaen, finn frem blanke ark, fargestifter, PC, Mac, pad, whatever, notatbok, rull deg rundt i plastelina. Vet du hva? Ta tak. Bestem deg for at du skal være en av de menneskene som bare røyser deg opp, og så får du det til. Sånn at når denne galskapen er over, så kan du si, vet du hva? Jeg gjorde det. Jeg nekta å bli en del av det her, hvor det var lav energi, hvor det var lite aktivitet, hvor man syntes synd på seg selv, hvor man ble et offer, og hvor man brukte unnskyldninger, prokrastinerte, hadde frykten. Og ja, jeg sier ikke det at viruset ikke er alvorlig.
Hør etter. Det her handler ikke om viruset. Det her handler om en hel verden som blir satt tilbake, som blir satt på pause. Men vi mennesker har valget. Vi mennesker har valget hver eneste dag. Vi har en fri vilje. Du kan velge hva du skal bruke dagen din på. Så hva velger du å bruke dagen din på? Stopp opp og tenk litt på det. Vet du hva? Jeg så ufattelig gira nå. Det lørdag klokka 6:30 på kvelden her. Og vet du hva? Jeg sitter bare og koker over. Det så mye jobb. Jeg vet nesten ikke hvor jeg skal starte, men jeg har jo litt nødstruktur her. Så det handler om, kjære deg, at hvis du velger å ta tak i ting, hvis du velger å finne noen andre samarbeide med, noen som du kan snakke med, noen som kan inspirere deg, som du kan inspirere, som hjelper deg til å holde koken, vær litt grann sprø, jobb med energien din, så du også kan kjenne at det bare flommer over. Altså, Netflix så 2019. Og det å surfe på Facebook og scrolle og sløse med tiden, sløse med livet. Jeg mener at det det. For vet du hva? Når jeg ser Netflix, her en forskjell. Det to måter å se Netflix på, minst. Den ene når du har gjort en innsats, du har kjørt på, du har gjort noe bra, du kjenner du stolt av deg selv. God innsats, så kjenner du, vet du hva? Nå skal jeg slenge meg ned på sofaen, og så skal jeg se et par episoder av favorittserien min på Netflix. Yes! Check! Det noe annet enn, vet du hva, jeg så sliten, jeg orker ikke. Jeg ligger bare og ser Netflix episode etter episode. Og vet du hva? Helt sant. Hva får du egentlig ut av det? Av å ligge og binge Netflix dag ut og dag inn? Jo, det kan være en fantastisk bra serie, det kan være spennende, du kan lære, men vet du hva? Det du som en consumer, det du som en forbruker, du ikke en skaper. Vet du hva? Jeg velger å være en skaper uansett, fordi at det gir meg så et ufattelig rik liv. Og nå jeg så supergira, for vi har startet den 8. dagen, 90-dagers challenge. Vi har holdt på i 6 dager, og jeg blir starstruck av de menneskene der inne. For jeg tror det dit vi skal. Vi skal bli starstruck av det unike i hvert menneske. Vi skal se det ekte i hvert menneske. Og hva den gjengen gjør, som jeg har med meg på 90-dagers challenge, vet du hva, jeg sitter og gråter hver eneste dag, så fantastisk dem. At de tar action, de går inn i følelsene, i tankene, i det å designe drømmelivet sitt. Vi skal begynne med å virkelig jobbe og få de her tingene ut, og få drømmeprosjektene og drømmelivet. Og det transformasjoner, hjelper hverandre, de støtter hverandre, de går utenfor komfortsoner, gjør nye ting, og det kan føles kaotisk, og så det masse energi, og så det ting bare raser sammen, og de opp igjen, og det sånn, vet du hva, jeg så imponert, jeg har bare lyst til å gråte det ut og si til hele verden, wow, så fantastisk, kan ikke alle bare gjøre det her, sånn at vi kan sammen skape en fantastisk ny verden, hvor vi faktisk lever i kjærlighet, hvor vi raus med hverandre, hvor vi løfter hverandre, hvor vi virkelig ser, how may I serve you? Hva kan jeg gjøre for deg? For når du sender ut den energien, så får du tilbake, how may we serve you? Og det det jeg sitter i nå, en sånn ufattelig takknemlighet. En sånn ufattelig takknemlighet. Jeg så akkurat livesending og video med noen i teamet mitt i magasinet. Og jeg ser mennesker som har gått utenfor komfortsonen i prosjektet. Jeg snakker med amazing mennesker. Jeg bare har så mye kjærlighet i livet mitt. Og jeg bare kjenner så mye takknemlighet for at jeg ikke ligger ned på sofaen og syns synd på meg selv. Hallo, jeg kunne ha gjort det. Jeg kunne ha gjort det den dagen i 2002 når jeg gikk konkurs. Jeg kunne ha gjort det den dagen i 2013 da jeg fikk diagnosen uhelbredelig kreft. Jeg kunne gjort det mange, mange dager. For det har skjedd så mye i livet mitt, som det også helt sikkert har skjedd i livet ditt. Vi alle har våre story, våre historier. Jeg bruker å se på det som vår film. Filmen om oss selv. Det livet vi lever. Hva slags scener det du lever?
Ok, vi har brutale scener, vi har triste scener, vi har sorg, vi har morsomme ting, vi har spennende ting, vi har skrekkfulle ting, vi har kanskje dramatiske ting, og vi har ironiske ting, satire. Det er så mye forskjellig kjærlighet og drama og humor. Så du velger, hva slags film er livet ditt? Når livet ditt er over, dette livet her på denne jorda akkurat nå, det er en grunn til at akkurat du opplever koronaviruset, denne tida som blir en del av historiebøkene. Det er en grunn til at du lever akkurat her og nå, når verden stopper opp. For du har et budskap, du har noe som skal ut i verden. Hva er det for noe? Hva er det slags budskap du skal ut med? Hva er det du går med i magen? Noen har en bok i magen, et kurs i magen, bare et prosjekt de skal ut med, et eller annet, som de skal hjelpe verden med, som de skal bidra med ut. Og så er det så mange som venter og ikke gjør det. Bare venter og sier at det passer ikke. Vet du hva? Jeg pleier å si at det passer alltid. Sant? Det gjør det, fordi at det er du som velger at det skal passe akkurat nå. Det er du som kan velge å prioritere. Det er du som kan velge å begynne å trene deg på å leve uten tid. Så mange sier jeg har ikke tid, jeg har så liten tid og alt det der. For det sier jeg bare, vet du hva, det er en dunge med tull. Vi alle mennesker har 24 timer i døgnet. Forskjellen er bare hvordan vi bruker de 24 timene. Og energien vår, veldig mange bruker så mye tid på å prokrastinere, på å utsette, på å tenke om hva de burde gjort. Mens man i stedet kan si at jeg velger å gjøre det her. Jeg velger å gå ut med budskapet mitt. Jeg velger å bare legge bort janteloven. Jeg velger å ikke bry meg om hva noen andre sier. Om noen snakker negativt om meg. Om noen synes jeg er teit det jeg holder på med. Det spiller ingen rolle. Vet du hva? For dem lever sitt liv, og du lever ditt liv. Den dagen når du kan leve 100% som deg selv, og virkelig være deg selv, vet du hva? Det er en amazing dag. Jeg lover deg, hvis du ikke er kommet dit enda, det er den dagen hvor du senker skuldrene. Du begynner å leve innenfra og ut. Du stråler ut din energi. Og når du stråler ut din kjærlighet, da får du kjærlighet tilbake, kjære deg. Og du får hjelp fra uventet hold. Og spennende ting skjer i livet ditt. Du møter mennesker. Du får signaler og informasjon om hva du skal gjøre. Og det blir så mye lettere å ta action med letthet. Livet er fantastisk. Livet er nydelig. I've heard there's going to be a recession. I have decided not to participate. Walt Disney. Jeg vet ikke om det var helt korrekt. Men det er ikke så nøye. Orker ikke å bry meg om det perfekte i dag. Men det er litt sånn jeg kjenner, vet du hva? Ok. Er det nedgangstider? Vanskelige tider? Det er forferdelige ting som skjer. Vet du hva? Det er ikke sånn at, som jeg har sagt 1000 ganger, føler jeg nå egentlig. Det handler ikke om å ikke følge det vi får beskjed om å gjøre, men det handler om hva du kan gjøre. Der du er, bruke det du har, gjøre det du kan, og så finne andre mennesker som også er litt sånn. For det er da eksplosjonen er, det er da vi snakker mastermind, det er da mennesker bare virkelig kommer i sitt ets. Og virkelig finne lykken i livet sitt, og virkelig få til det man ønsker å få til. Og der ser man at livet er fantastisk. Akkurat nå, nå og nå.